Ørebro lørdag, og han skal Europa debutere 8 Beat, som kommer ut i det som er dagens dobbelt igjen. Frode Mre, han har vært en snakkhest lenge. Hvordan er det med Beats for dagen? Ja, han har jo det, og det ser bra ut nå. Han, ja, han er så bra forberedt som vi kan få han, kan du si. Så får vi bare starte han i gang nå, får vi se liksom. Så dessverre så fikk han det ytterste sporet bak bil, og gjør det veldig vanskelig for han nå første gangen ut. Han har travet flere ganger på 8-tallet i USA. Hva slags kvaliteter føler du at denne hesten her har? Han er utrolig kjapp i bena, god fra start igjen, og det er også bra distanse i hesten, så han har mange bra kvaliteter. Hva skal man på en måte tenke på første gang ut for dere? Hva må han prestere for at dere er fornøyd? Nødvendigvis ikke vinne løpet, men at han gjør et bra løp, det er det viktigste. Fordi at det er veldig vanskelig å vinne fra spotet på en sprint nå, så på disse raske baner. Så det viktigste er at hesten fungerer optimalt, at han gjør et bra løp. Og han kan jo gjøre et fint løp og bli 2, 3 eller 4. Erik Alisson Kuske, hvor opplagt var det? Det var vel ikke noe sånn stor overraskelse. Erik Alisson er en kusk vi har benyttet i veldig mange år, så vi var jo heldige som fikk låne han, for de har jo som regel hester, disse kuskene i disse løpene. Hvor spent er du? Jeg er veldig spent på han, og jeg har jo vært veldig positiv på forhånd i uttalelsen, og det har jeg grunn til, fordi at hesten kommer jo med bra meritter og trent veldig fint, så jeg er sånn forsiktig optimist nå da.